Gitaren spiller et råtøft riff. Vi synger høyt, det låter biff. Hva med fele, og hva med cello? Hva med fløyte, og hva med piano? Det nok med gitar, bass og trommer. Få penna fra dine lommer. Men så må musikken bare skru av, så du kan danse uten stopp. Og denne gymmer på i slapp, så vi sløs i mellomklart. Da rimmer gi deg energi, så du kan leke helt til din. Ja, men det plopp, ta deg med opp. Vil du ha et triks til? Ja, ja.